Målet med psykoterapi å bli mer oppmerksomme på det som foregår I våre indre og ubevisste prosesser, og dermed avsløre uheldige mønstre som hittil har hindret vår videreutvikling. Det finnes gode og dårlige terapeuter, og en masse ulike former for psykoterapi. Gode terapeuter nysgjerrige og interesserte I klientens indre liv, men de vegrer seg for å dra konklusjoner på klientens vegne. De avstår fra å tre sine egne livsperspektiver ned over hodet på klienten, men lar klienten utforske sine egne perspektiver ved å stille spørsmål. Ulike terapeuter sverger til ulike terapimetoder. De fleste psykoterapeutiske metoder handler uansett om evnen til å betrakte seg selv utenfra. Det handler om å gjøre sitt indre liv om til gjenstand for egen undersøkelse. Det I rollen som observatør av seg selv at man kan høste genuin innsikt, mens gode råd fra terapeuten noe man kunne fått gratis på Google. Gode terapeuter gir ikke for mange råd, men ansporer klienten til å undersøke sine egne perspektiver, tenkemåter, følelser og holdninger. Dagens episode blir en kort refleksjon over psykoterapi. Det en metode som baserer seg på samtale for å kurere psykiske plager. Kanskje det et litt merkelig konsept, men det viser seg at det kan fungere. For at terapi skal fungere, må man imidlertid treffe en terapeut som kan sitt fag og fortrolig med metoden som blir brukt. Jeg startet dagens episode med et eksempel på en dårlig psykoterapeut.